President. Jeg takker statsråden for svaret, og setter også pris på at han gitt uttrykk for at rovdyrforvaltningen en vanskelig balansegang. Det tror jeg vi alle enige om. Og at det forskjellige syn, det vi også enige om. At den rovdyrforvaltningen som igangsatt i Norge, også i tråd med Høyres syn, det stemmer. Det vi føler ikke i tråd med Høyres syn, det det at bestanden har økt vesentlig over bestandsmålet. Og det som jeg tidligere har sagt, at det dokumentert at det 40% over bestandsmålet når det gjelder gaupe. Og rovviltnemndene har med andre ord forvaltet gaupa slik at bestanden teller 150 flere gauper enn de skulle hatt hvis de hadde gjort jobben sin. Men Naturvernforbundet derimot, de mener at rovviltnemnder driver en ødeleggende forvaltning og har gått utover sin myndighet ved å plusse på 87 fellingstillatelser over 4 år, mens i virkelighetens verden springer 150 gauper for mye her i landet, ut fra bestandsmålet. Når rovviltnemnda i 2010 satte opp kvoten, var i forsøk på å komme ned mot målet som var basert på en ekstremt høyt skadenivå og føringer fra en offentlig rapport om sørsamisk tamreindrift. Dette gjelder altså område 6. Og fylkesmannen i Nord-Trøndelag peker på at de faglige rådene som de tidligere hadde gitt, var feilaktige. Og samtidig ble det altså vært vekt på reindriftssamene som på Verrafjella mistet 65% av kalvene sine det siste år. Men Naturvernforbundet klaget, og det ble lyttet til, og Miljøverndepartementet endret da kvotene. De grep inn og endret kvotene. Neppe har noen forvaltningstiltak i Norge forårsaket så mye lidelse som da man slapp ulv, bjørn og gaupe og jerv løs på beitedyra. Det var villighet å foreta den kombinasjonen, som statsråden sier, men at resultatet skulle bli sånn som det har blitt, det hadde jeg ikke forventet. Og staten selv ved Mattilsynet kaller egen politikk for dyremishandling, men velter ansvaret over på bøndene ved å nekte dem å slippe dyr på beite, og da blir det vanskelig. Derfor blir det kanskje nødvendig med naturinngrep, det vil si gjerder, og det heller ikke flott naturinngrep, så vidt vi kan bedømme. Spørsmålet gikk jo på hva som var departementets offisielle syn i forhold til om bestandsmålet var et minimumsmål. Når statsråden nå sier at vi har fylt bestandsmålet fordi den over eller lik, så tyder det på at statsråden tolker det på samme måte. Altså kan det ikke være under, det lik eller over. Vi trodde at bestandsmålet om man skal prøve å nærme seg fra begge sider, og ikke på den måten at det et minimumsmål. Vi har mange rovdyr fordi at politikken har virket, sier statsråden. Ja, men vi har også for mange fordi at den ikke har virket. Takk.